Så överst till vänster så står så skriver på inleveringsfristen med dato och klockeslett. Och jag föreslår det att vi har ju övningar på måndag, tisdag och torsdag. Så torsdag är liksom sista dagen vi har undervisning i det kurset här den uka. Slik at skal vi bli enige om at vi også har innleveringsfrist på mandager? Høres det greit ut? At mandager innleveringsfrist er en god dag? Vi kan I hvert fall foreslå det først, og så justerer vi det hvis det blir... Hvis det så vi kan ta mandager klokka 3, eller klokka 2 for eksempel på mandager. Så kan vi heller justere det hvis det ikke passer, men vi prøver på det I hvert fall I begynnelsen. Og da kan dere enten levere det inn på det aller beste at dere leverer inn på ark, stifte sammen med navn og levere inn. Og så, for dem av dere som ikke kan, så kan dere skanne inn og sende direkte til hjelpelærer, og si fra hvem som blir hjelpelærer I løpet av uka. Greit, da går vi på kompendiet. Og vi starter på side på kapittel 1, grunnleggende emner på side 23. Grunnleggende emner, tall og tallsystemer. Og her bare en kort notasjon for tall. Så det vi gjør nå, nå går vi gjennom litt av det vi gjorde I forkurset. Så det blir repetisjon for en del av dere, og kanskje dere har hatt det på videregående. Så da kan det hende at vi får gå litt raskt eller gå litt sakte. Dere får justere med. Så hvis ting går for raskt, så bare kommer dere til meg I pausen og sånn og sier at vi får ta det litt roligere. Og så justerer vi oss inn. Notasjon N I naturlige tall, det altså 1, 2, 3. Z-en, det alle hele tall. Da har vi også inkludert de negative tallene. Q, det altså rasjonale tall, det altså tall som kan skrives på formen A del på B, altså som en brøk. Så Q, det står for quote, eller quotation, eller hva sånn. Så det notasjonen der. Bruk gjerne deres egne huskeregler. I hvert fall N her, for naturlige tall, det I hvert fall min huskeregel. Og R her alle reelle tall, Så det altså alle tall på talllinja. Så lager dere sånne huskeregler. Selv om dere egentlig ikke trenger å huske noe I måte, for dere får jo med noen formelsamlinger. Det egentlig å forstå ting, et forståelsesfag. Så det hensiktsmessig å ha litt I hukommelsen likevel. Selv om dere ikke må. Og så en liten ting. Bruk gjerne disse der hyperlinkene, for hvis du trykker på den der hyperlinken, da ser du at du får en... link I dette tilfellet til Wikipedia der de sier litt mer om naturlige tall og her sier de litt mer om det litt om notasjonene og sånne ting hvis du har en N0 så nulleren med og så videre, så sier de litt mer og da ser du det at det som vi lærer om I kompendiet faktisk konsistent med det vi finner når vi googler ting eller finner på nett I hvert fall på seriøse kilder Slik at den matteverden vi lever I, det ikke bare vår egen lille verden, det et språk som alle I verden bruker. Og vi ser at det konsistent, det kan være hensiktsmessig. Her vi litt om mengdesymbol og åpne intervall. Dette et intervall fra A til B, hvis du går opp på side 25 I kompendiet. Så ser vi det at når vi har en hakeparentes på slutten der, så ser vi at da A-en og B-en inkludert. Når det den pilparentesen der, da A-en og B-en ikke inkludert. Så det her, den øverste her, betyr A og B, det betyr alle de X-ene som slik at X ligger mellom A og B. Og vi ser at den røde her, der det mindre enn eller lik, så X-en kan også være B. Mens her B ikke med, altså et åpent intervall. Spørsmålet bare om du har med endepunktene eller ikke. Og det her sånn halvåpent. Altså B-en med, men ikke annen. Og her halvåpent andre veien.
Greit, algebraisk uttrykk, side 25. Og det her har jeg skrevet ned da bare noen generelle regler. Altså algebra, det da regler for operasjoner og relasjoner. Og her har vi A pluss A, det 2A, og det jeg sa til dere I forkurset, at det vi kan addere, noen som husker det fra forkurset? Noen som husker det fra forkurset? 1, 2, 1, 2, alguttrykk. Jeg skriver litt kort versjon på tavla, og så skriver sidetallet vi på også. Slik at når dere ser det på videoen, så kan dere slå opp bare på side 26. Det der, at familiemedlemmer kan legge sammen, med det mener at det her en A, og det her en A, og de I samme familie, og det blir 2A. Man har A og har B, så det ene barn, om du vil, så de kan ikke legge sammen annet enn å bytte rekkefølge. Så vi kan ikke begynne å snakke om familiemedlemmer og sånne ting offisielt I et kompendium. Så derfor står ikke ordet familiemedlemmer, står ikke her. Men hvis dere vil ha deres egne huskeregler, sånn som vi gjerne ofte vil lage med, da, egne huskeregler, sånne uoffisielle sådanne, så kan dere gjerne skrive på siden her et sted, for du ser det I god plass her. Det familieregler, for da skjønner vi litt at vi skal legge sammen dem som I familie. Dette her regner jeg med at alle enige I. 7 pluss 3 samme som 3 pluss 7. For det her jo samme som 10 pluss 10 da, eller 10 lik 10. Så det stemmer. Med andre ord, rekkefølgen på tallene vi adderer spiller ingen rolle. Så om vi tar det I den rekkefølgen, 7 pluss 3 eller 3 pluss 7, spiller ingen rolle. Og den rekkefølgen her, det relativt trivielt I denne sammenheng. Alle skjønner at dette her ikke spiller noen rolle, men det her egentlig ganske djupe ting som ikke trivielt. Og det kan nevne bare som en liten digresjon på dette her, det at innen kvantefysikk som det jeg driver med fra dag til dag, så det at gangetegn, og tilsvarende med gange kan du si da, 7 ganger 3 lik 3 ganger 7. Det vi også enige med, håper jeg. Rekkefølgen med gangeting på spiller ingen rolle. Men det faktisk det at objekt, og det behøver ikke være tall som objekt, det kan være operatorer eller noe sånt ting, som ikke vi skal lære om det I kurset her, I så særlig grad annet enn derivasjonsoperatorer. Der det ikke åpenbart at rekkefølgen det samme. Og faktisk det her så djupt da, at det her som kvantemekanikken gjør at det blir så mange rare effekter innen teoretisk fysikk som man kanskje har hørt om, som helt ubegripelig. Og det stammer fra det faktum her at 7 ganger 3 ikke lik 3 ganger 7 hvis du bytter ut tall med andre operatorer. Så det derfor jeg vil at vi skal vite litt om at det mer behind the scenes. Men det vi skal konsentrere oss om, pluss og gange og minus og sånne ting, der det relativt åpenbart at 7 ganger 3 samme som 3 ganger 7. Kommutative lov. Så litt om parenteser. Når det står minus foran, da det minus du skal både foran Arne og Bjørnar. Det helt avgjørende. Slik at her det minus der, minus foran annen, og så skal den minusen der og den minusen der, for minus og minus gir pluss, ja. Og derfor så blir det pluss her. Så med flere ledd av uttrykk så skal vi samle sammen like ledd og summere koeffisientene. Så la oss ta et eksempel. Og da tar jeg eksempelet nederst på side 26. Eksempel side 26. Nemlig at AB minus 3A pluss B minus 5A.
AB pluss 4B. Noen som har lyst til å rekke opp handa og forklare meg på hvilken måte familiemedlem husker regelen? For det bare en huskeregel. Familiemedlem huskeregelen kan brukes til å regne ut det her. Ja. At familiemedlem kan legge sammen familiemedlem kan legge sammen, det helt riktig. Og hva som familiemedlem til han karen her? Ja, det så to karene der. Det flere? Nei. Og hva som egentlig står, hva som tallet som egentlig står foran her? En usynlig ener, om du vil. Så når det ikke står noe, så står det en usynlig ener der. Og 1 minus 5 blir minus 4 AB. Og så gidder vi ikke bestandig å skrive gange heller da, foran. Men det står egentlig 1 gange A gange B, men da skriver vi bare AB. Ok, har denne der noen familiemedlemmer? Nei. Nei, det ene barn. Da kan vi ikke gjøre noe med det. Minus 3a. Bjørnar da, har han en bror? Han Bjørnar har en bror der og der. Og da blir det, hva som står usynlig foran her? Pluss 4 blir pluss 5 Bjørnar. Enig? Greit. Nytt eksempel. Da det 3A nederst på side 26. I kompendiet kan alle slå opp der som har det. 3AB pluss B. Parentes minus AB pluss 2B pluss C lik. Det det som står nederst der. Og det vi skal gjøre nå å løse opp parentesene. Så løser vi opp den parentesen, og vi løser opp den parentesen. Så vi løser opp den parentesen, hva får vi da? 3AB pluss B. Vi får det samme. Så var det egentlig noe vits å ha en parentes her? Nei, egentlig så trengte vi ikke parentes der, for det står egentlig en usynlig pluss her. Og da betyr det ikke så veldig mye, for da blir det bare 3AB pluss B. Men hva var det jeg sa i forkurset? Er det noen som husker det? Er det feil å ha for mange parenteser? Nei. Kan det være feil å ha for lite parenteser? Ja. Det er rett. Så her kunne vi ha droppet det, men det er ikke noe feil å ha det. Du får aldri feil. Du kan aldri ha liksom, for mye parenteser. Ok, det kan være unødvendig, men det er ikke feil i hvert fall. Her da? Er det valgfritt her? Nei. Hvorfor ikke? For det minus foran. For når vi løser parentesen da, da får vi minus AB. Og her da blir det minus og pluss gir minus, ja. To Bjørnar, og så blir det pluss eller minus C til slutt. Minus, ja. Fordi at minus og pluss gir minus. Når vi gikk på videregående, så hadde jeg en veldig flink fysikklærer, så sa det at når vi ferdig på videregående, og har gått noen måneder, så har du glemt majoriteten av fysikken deres. Og da spurte han, hva sitter dere igjen med? Og han mente det da, at det å lære, bruke
fysikk og også matematikk, så lærer vi å tenke ryddig. Lærer å tenke ryddig og systematisk, som definitivt overførbart til egentlig alle sammenhenger I livet generelt, men I hvert fall til andre fag som vi studerer, som for eksempel logistikk og økonomi. Så hvis vi skriver og tenker ryddig, så har vi en kjempefordel når vi også skal ha supply chain management eksamen og makro- og mikroøkonomi eksamen. Og jeg vil også legge på en liten ekstra ting her. Det ikke vitenskapelig bevis, da, men I hvert fall basert på min erfaring, at hvis du skriver ryddig, for da får du tankene dine ned på papiret, og hvis det ryddig, så tenker du ryddig. En liten konkret eksempel I en sammenheng. Skriv likhet rett under hverandre, sånn som dette. For her blir det litt mellomregninger, og da ser vi at likheten kommer rett under. Det ryddig og hensiktsmessig. Og nå vi tilbake til familiemedlemmene, og skal legge sammen. Og hva vi skal legge sammen her? Hva som I familie, og hva enebarn? AB, ja. Og I tillegg flere ting som vi kan legge sammen her. B, ja. Og C, da. Det enebarn. Så da tar vi 3 minus 1 2. Bjørnar, 1 bjørnar minus 2 bjørnar, det jo bare 1 bjørnar. Minus 1 bjørnar. Og C, det enebarn. Apropos angående ryddighet, jeg ønsker, men det ikke nødvendig, får ikke trekk for det for så vidt, men hensiktsmessig å ha 2 strek foran og 2 strek bak. Og grunnen til det at her det vi starter, og her det vi slutter. Så det betyr at dette uttrykket her likt uttrykket der, det vil si at det samme tingen. En matematisk ligning kan I prinsipp alltid skrives på denne formen. Noen som aner hva VS står for, som la oss si at folk som ikke har vært på forkurset mitt da. Ja. Venstre side lik høyre side. Det sjelden jeg liksom gir dere trekk med en gang. Men hvis dere ikke har likheten I bildet, da blir jeg ganske skeptisk. Slik at når dere har matematiske uttrykk, så det alltid like etter andre. Det alltid en høyre side, og alltid en venstre side. Så hvis du har bare et matematisk uttrykk, pang, uten noe likhet, ja, det ser ikke med så mye. Så en likhet må alltid være der. Greit, så går vi på side 27 I kompendiet. Kan alle slå opp der. Det parentesregler, og disse så ekstremt viktige at jeg har lyst til å skrive det opp eksplisitt. Parentesregler. Parentesregler. Og da skriver vi side 27 I kompendiet. Og det samme som A gange, og så skriver vi parentes, B pluss C, lik. Og så skriver vi A pluss B gange C pluss D.
Når vi skal regne ut det her, så har jeg laget med, ja, jeg vet ikke om vi kan kalle det min egen en gang, men litt sånn halu-offisiell huskeregel, det jeg kaller pilmetoden. Og når jeg skal regne ut en sånn ting, så lager jeg med noen piler i hodet. Det ikke alltid jeg skriver da, for jeg begynner å få ting i hodet etter hvert når jeg gjør det ofte. Men de titthold første gangen, så det kan være greit å gjøre det på arket. Så ser vi at når du har en A som er utenfor her, og den A-en skal ganges med en parentes, så betyr det at hver enkelt ledd i den parentesen skal ganges. Og da har jeg tegnet sånne piler for å huske på det, at A ganger B. Og når det står pluss der, så blir det pluss her. Og så skal Arne ganges med Klaus. Det er min måte å huske det der på. Ja. Spørsmålet er, må dette gangetegnet der stå der, og svaret er nei. Det må ikke stå der, så dette er helt ok. Og når du blir litt lat, skråstrek erfaren, i den forstand at du har gjort det her mange nok ganger, så gidder du ikke å skrive A gange B. Man sier at dette her kan være litt av de første gangene du gjør det, så gjør vi det de 10-12 første gangene til vi får det i blodet, og så slutter vi. Og hvis du går hit bak, så skal det egentlig stå 5 ganger A ganger B her. Det er egentlig det som står, men vi gidder ikke å skrive det. Skal egentlig stå 5 ganger A ganger B, 4 ganger B og så videre, men det gidder vi ikke, vi skjønner det. Bra spørsmål. Her har vi to ledd der og to ledd der. Hvor mange ledd forventer dere å få på venstre siden her da? 4, ja. Men her da, her har vi jo ett ledd her. Nei, to ledd her og ett ledd der. Skulle vi ikke få 3 ledd på siden da? Vi har ett der og to der. Hvorfor får vi ikke 3 ledd på siden her da? Ja, vi har bare ene, vi har egentlig bare A og B, for det vi kan si da, at det her er, vi forventer 2 ganger 1 ledd. For det er antall ledd som står her inne som bestemmer. Så her forventer vi, ja, du klarer litt på siden her i da, 1 ganger 2, som er 2 ledd. Og her er det 2 ganger 2, som er 4 ledd. Det er bare sånn at hvis vi liksom stopper her etter 3 ledd, så bør vi reagere. Det er det som er hovedpoenget med den lille uoffisielle kladden her. Og det er sånne ting som dette her, jeg mener vi kan legge til ekstra ledd. Dette er en av de 5% som ikke står i kompendiet, som dere kan skrive direkte inn. Pilmetoden. Offisiell huskeregel. Du kan skrive det på side 27. Så det kommer nye oppslag. Det trykkes nå, så det blir ferdig til i morgen. Flere kompendier. Så det er veldig bra å ha en papirversjon av kompendiet på forelesning, og mens dere ser både kortvideoene og forelesningsvideoene på 45 minutter. Ha det foran deg, for jeg bruker alltid å si hvor vi er hen i kompendiet. Det kan være lurt. Og det her, som sagt, det er en del av så her 5% som ikke står der, for det er jo ikke sånn, pilmetoden er jo ikke noen offisiell metode, skal jeg ta og si. Det er bare min egen huskeregel, og dere kan lage deres egne huskeregler. Ok, da tar vi en rød først, A ganger C, det blir bare AC, og så gidder jeg ikke skrive gang imellom nå, for vi skjønner tegninga. Og så blir det pluss eller minus, pluss, ja, og så blir det A ganger David, AD. Da er vi halvveis. Da er vi ferdig med de røde pilene. Så tar vi den grønne pilene. Blir det pluss eller minus da? Pluss, ja. For det er pluss overalt her, så det er relativt enkelt. Bjørnar gange B gange C. Og til slutt blir leddet pluss
Bjørnar David. Er det noen av dere som har vært på forkurset, eller for så vidt andre, som ser verdien og viktigheten av den regningen der, jamfør kvadratsetningene? Hvor viktig på en skala fra 1 til 10, der 10 er viktigst? Hvor viktig eller uviktig er den setningen her i forhold til fortsettelsen i det kurset her generelt, og det kapitlet her spesielt, slik dere ser det. Er dette en viktig setning, eller en uviktig setning, som vi ikke kommer til å bruke så veldig ofte? Jamfør den erfaringen dere har fra forkurset, dem av dere som var på forkurset, eventuelt hvis dere har andre erfaringer. Hvor viktig eller uviktig er den setningen her? Hvis dere vil gi et litt tips til oss, er det 10 er viktigst, og 5 der, og 0 da er det helt uviktig. Vi kommer ikke til å bruke det så ofte. Tier? Ja, vi har en tier, ja. Er det noen som litt lavere? 8. Er det noen som under 5? Ingen høyere? Ok, 10 og 8. Det er ingen som under 5? Ja, men det synes jeg var bra forslag, for dette her er særdeles viktig. Er det noen som ser sammenhengen mellom den der og kvadratsetningene? La oss først se på kvadratsetningene, og la oss se på det som står her på side 27. Ligning 1.17, altså den ligningen her, er en svært viktig regel. Så viktig at det er tre spesialtilfeller har fått egne navn. Så alle de tre kvadratsetningene, eller den ene, det er jo første og andre kvadratsetninger og konjugatsetninger, alle de tre setningene på side 27, det er bare spesialtilfeller av den der. Så la oss se på det. Da går vi på side 28, og de er så viktige som setningene er, at de har lyst til å skrive opp eksplisitt på tavla. Da ryk familiemedlemmene. Hvor mange av dere har hørt om kvadratsetningene før dere kom hit i dag? Opp med han. Ja, de fleste, men ikke alle. Kvadratsetningene 1-3. KV-setning. Ta litt kort versjon her. Side 28. Og dette regner med å bli litt bedre når det tørker, så blir ikke gjenskinnet så mye. Da skriver vi opp A pluss B i andre er lik A i andre pluss 2AB pluss B i andre. A minus B i andre er lik A i andre minus 2AB pluss B andre, og til slutt A pluss B gange A minus B er lik A i andre, B i andre. Dette har fått navnet første KV-setning. Dette er andre, og dette er konjugat-setning. Spørsmål igjen. Er det noe som kan si bare muntlig, bare kort forklaring på hvorfor er dette her, eller er dette her bare tre spesialtilfeller av den generelle her? Vi kan skrive her en pil sånn, det kan dere gjøre i kompendiet, generell. Det står ikke i kompendiet, og nå er vi på den 5% vår.
Så skriver jeg pil på den der. Det ligning 1.17, var det? På side 27, stemmer det? Så skriver du en pil på den ligningen der. Den her generell. En av dere som kan fortelle meg kort hvorfor dette her tre spesialtilfeller av den generelle. Tre spesialtilfeller av, hvis vi kaller den her ligningsstjerne da. Ligningsstjerne, det altså 101.17 ligninger. Av ligning stjerne. Hvorfor dette her spesialtilfellet av den generelle ligningen her? Kort forklaring. Noen som har forslag. Ja, for du kan erstatte A pluss B ganger C, ganger C pluss D med A pluss B ganger A pluss B og gjennomføre samme og få første. Det helt riktig. La meg gjenta det jeg sa, for jeg ikke sikker på om alle hørte det. La oss se på det en gang til. La oss se på det første tilfellet. A pluss B. Og skal du gange med det her. Og når du sier at C og D, det kan du velge hva vi vil. Så A, B og C og D er helt frie tall vi kan velge. Spesielt så ønsker jeg å velge slik at A lik C. Nei, slik at C lik A kan jeg velge. Slik at da blir den der A pluss. Og så velger jeg at også David er lik Bjørnar. Og hvis David er Bjørnar, så blir det sånn. Og det her er jo samme som A pluss B ganger A pluss B. Og hva det? Det er bare A pluss B oppe i de andre. For det er bare en kort måte å skrive det her på. For det her ganger det her, det er det samme som det her i andre. Det var en kort måte. Right? Men la oss se litt til på det her. Er lik. La oss regne ut det der. Hvorfor dette her lik høyre siden? Hvorfor pam, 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 pam i andre lik dette? Hvilken metode skal vi bruke? Fellesfaktor ble foreslått. Jeg hadde en annen metode, og det kan ha vært et forslag, men jeg har en annen metode i forslag i hodet, for her skal vi regne ut denne for å bevise at vi får høyresiden her. Og hvilken uoffisiell huskeregelsmetode vil dere bruke for å regne ut den her? Det var ikke så dumt forslag, men det var ikke det jeg tenkte på. Ja. Pilmetoden, ja. Pilmetoden. Men da gjør vi det. Da tar vi A'en her, går på den, og den. Da får vi på den første. A ganger A. Og så er det A ganger B. Pluss da, A ganger B. Og så pluss. Og så tar vi neste pilmetode. Da blir det den ganger den. Right? Da får vi Bjørnar ganger Arne. Og til slutt så får vi pluss eller minus? Pluss, ja. Og så blir det Bjørnar gange. Bjørnar gange Bjørnar. Det rett. A gange A, det skriver vi på kort form. A i andre. Pluss. Nå er det to ting i vilje vi skal huske på. Det uoffisielle tingen som vi kreves da. Rekkefølgen på multiplikasjon betyr ikke noe. Så Arne Bjørnar er samme som Bjørnar Arne. Fordi at 7 ganger 3 er samme som 3 ganger 7. Det betyr at Arne ganger Bjørnar er samme som Bjørnar ganger Arne. Det er brothers. De er familiemedlemmer. Så det betyr at disse er familiemedlemmer, så to karene her. Nei. Disse to karene her.
Så den første blir a I andre, og hva blir dette da? Det blir 1 pluss 1, altså 2 AB. Two brothers, AB, pluss, og dette skriver på formen. To strek bak. To strek foran. Det noen som har lyst til å rekke opp hånda og forklare til meg? Hvorfor andre kvadratsetning, altså denne setninga, blir som en blir? Forklaring. Minus ganger minus gjør pluss, ja, det riktig. Og hvorfor gjør det jobben? Det helt riktig, det. Og hvorfor gjør det jobben? Det riktig. La oss gjøre det eksplisitt det hun sa. Det helt riktig. Supert. Så nå har vi A minus B I andre. Ja, men da gjør vi det. Da står vi A minus B og minus B. Da har vi minus der og minus der. Og så fortsatt pillemetoden. Pillemetoden den samme. Og A ganger A, noe pluss eller minus der? Nei, så det blir det samme. Men så blir det andre her. Arne ganger minus Bjørnar, det blir minus AB. Og så tar vi den oransje. Minus Bjørnar ganger Arne blir det blir minus, for når det ikke står noe foran der, da det en usynlig pluss. Så når det ikke står noe spesielt, da mener vi pluss. For når vi skriver 7, ja, er lik 4 pluss 3, om du vil. Dette jo riktig. 7 er lik 4 pluss 3. Vi skriver ikke pluss 7. Vi kunne ha gjort det, det ikke noe feil. Men det liksom ikke vits. Når vi ikke skriver noe, så skjønner vi at det det vi mener. Så når det ikke står noe her, da mener jeg at det pluss A foran. Pluss A foran. Men hvis vi mener minus, da vi tvunget til å skrive eksplisitt at det minus. Da har vi ikke noe valg lenger. Så, minus Bjørnar ganger pluss Arne, det blir minus Bjørnar Arne. Minus Bjørnar Arne. Og så blir det minus ganger minus, sier. Ja, pluss. Og så det rekkefølgen, betyr ikke noe. 7 ganger 3, 3 ganger 7. Og da her familiemedlemmer, og da blir det minus. Så nå går vi over til den 5%. Hvilken egenprodusert huskeregel vil dere skrive på her på side 28 I kompendiet slik at dere husker at når det står minus der så det minus der hva deres huskeregel? Siden dette her et blandingsledd mellom Arne og Bjørnar, her det bare Arne, og her det bare Bjørnar, men siden dette et blandingsleddet, så kalles det ofte kryssleddet. Kryssleddet mellom Arne og Bjørnar. Så det dere kan gjøre, som blir en del av vår 5%, skriver en pil ned dit, setter det ring rundt denne på side 28, og kaller det her kryssleddet. Side 28. Da min huskeregel I hvert fall at når det minus her,
Hva skjer da med kryssledet? Da kryssledet minus. Når det pluss der, da har kryssledet pluss. Og hva skjer med kryssledet når vi har en miks mellom pluss og minus? Hva huskeregelen da? Hva huskeregelen da? Den forsvinner, ja. Den kansellerer. Ja, hvorfor gjør den det da? La oss se på det. La oss se på akkurat den. Litt rann der. A pluss B gange A minus B er lik. Skal vi se. Vi må kanskje ha litt mer plass. Pil-metoden den gjelder alltid, uansett hvor pluss og minus vi må bare holde styr på pluss og minus, men pil-metoden den gjelder alltid. Så da tar vi den der, og den, og da får vi Arne gange Arne gir A i andre, Arne gange minus Bjørnar, er pluss eller minus? Minus Arne Bjørnar, pluss, og hva som står der? Pluss og pluss gir pluss, ja. Og det blir Bjørnar gange Arne. Og pluss og minus gir minus. Bjørnar og Bjørnar, det blir Bjørnar i andre. Jeg har også lyst til å rekke opp panna og fortelle meg noe. Kryssledet blir null, ja. Ja, hvorfor blir det null da? For her blir kryssledet minus AB. Men BA er det jo det samme som AB. Så her er vi pluss etter annet. Nei, minus etter annet. Pluss det positive av etter annet. Og det er alltid null. Altså på samme måte som at minus 7 pluss 7, det er jo selvfølgelig alltid null. Minus X pluss X, det er alltid null. Minus AB pluss AB, det er alltid null. Minus noe pluss det samme noe, er lik null. Skriv opp deres egne huskeregler og lag dere huskeregler. Det er sånne, hva skal jeg si, hukommelseskonkurranser, hukommelsesgenier bygger opp, de lager historier bak et eller annet. Altså de ser for seg, hvis det er huskeliste, du skal ha, altså du skal i butikken og handle 10 ting, og du ikke kunne skrive ned de 10 tingene, da lager du en sånn kjempestor historie da, om de 10 tingene. At du skal ha risengrynsgrøt, eller du skal kjøpe eple. Ja, du er ute på en gang gård, og det er et gigantisk eple, som er på en gård med tre med gigantiske epler, så du lager en sånn historie med rosa elefanter og helst prøve ting. Det er en måte å huske på ting. Så hvis vi skal lage stories, eller huske regler på det her, hva slags historie, noen må ikke huske på det her, for det står jo i kompendiet, men det er veldig lurt å ha ting i hodet. Og hva slags historier vil dere lage, eller huskeregler vil dere ha på dette her? Jeg har mine egne. Hva ville dere gjort? Ja, det er et bra poeng. Det hun sa er at det her består av, den første to består av 3 ledd, mens det her består bare av 2. Men vi sa jo det, og vi har det alltid dessverre skrevet ut, vi skal ut da, at når vi har her A pluss B i andre, det er jo samme som A pluss B gange A pluss B, det var 2 gange 2, så det blir 4 ledd. Og vi sa jo det at, og her har vi bare 3.
Så ikke det et brudd på huskeregelen vår da? Vi sa jo det at her ser du på den regelen her som vi akkurat dessverre viska ut, men la oss ta det her, denne. Her var det jo sånn at det var to her, og det var to her. Det blir jo fire ledd. Jo, men her har vi bare tre. Hva det som har skjedd? Hva det som har skjedd her? Er det brudd på huskeregelen vår da? Er det en dårlig huskeregel? Ja, vi har bare slått det sammen. Vi har slått det sammen her. Og her har vi bare to ledd, og hva har skjedd? To har kansellert. Så min huskeregel er at når vi har mix mellom plussen, når det blanding mellom pluss og minus, da blir det motsatt tegn på kryssleddet, og de kansellerer, altså forsvinner. Det min huskeregel. Når du har minus der, da vil begge kryssleddet bli minus, og vi får minus 2x. Når du har pluss der, da vil kryssleddet adderes begge to, og derfor har du pluss der. Det min huskeregel. Altså, mix mellom pluss og minus, kansellere, har kun disse to ledene her. Minus, da trekker vi fra kryssleda. Pluss, addere kryssleda. Da fortsetter vi på torsdag, klokka 12:15. Med neste time.